for, nå det vel nærmere et halvt år siden, så lagde vi en pratebot på den tiden det var mye vanskeligere å lage disse her pratebotene, hvor elevene nettopp hadde gjennomgått Sør-Afrika apartheidsystemet, der de da skulle delta i et slags storyline-prosjekt, hvor jorden var ubeboelig på grunn av klimaendringer. De på en måte reiser til Mars, blir møtt av en koloni der som er på et høyere teknologisk sett enn de da. Og så møter de mange av disse her i denne storyline-prosjektet, mange av disse her tingene som de apartheid hadde møtt før, og skulle de svare på hvordan de reagerte i en samtale med en eller en praterobot. Så det på en måte, jeg føler, det var et prosjekt som var veldig på den måten med at elevene hadde ganske mye kunnskap fra før, vi hadde reflektert forhold til svarene de gitt, og de kunne se i etterkant på en måte, de kunne linke det de gjorde der mot gammel kunnskap, eller kunnskap som de hadde før. Og på en måte ga gode tilbakemeldinger på at det gjorde at de kanskje forstå apartheid bedre, med at de opplevde det på egen hånd da. Og at de på en måte kunne bevisstgjøres etterkamp på at disse tingene dere gjorde, det var det samme som de. Så det var på en måte, kan du si, en innovativ for et halvt år siden. Ikke sikkert, det vil ikke være like innovativt nå, for nå er det mye enklere å på en måte lage sin egen praterobot på en enkel måte, men da så krevde det ganske mye mer. Så det innovative for et halvt år siden, det er ikke innovativt nå lenger, kan du si, samtidig som jeg vet jo det at undervisning er jo på en måte noe som blir gjort ganske likt over det hele landet. Så er det, men jeg tenker innovative også er på en måte å ta i bruk ting på en ny måte og se muligheter også. Og så fungerer noe fungerer ikke, og de tingene der. Det er jo litt med innovativt. Det er jo veldig sjelden at det fungerer til det perfekte med en gang, for det er det første gang du gjør det. Så vi har jo forsøkt ut mye sånn forskjellige ting, og vi brukte språkmodell til å skrive prosjekt med prosessoren til skriving, helt i begynnelsen også, hvor jeg ser at det vi gjorde da, det går ikke an å gjøre nå, for det språkmodellen blir så vanvittig mye bedre. Så det er vanskelig å se. Men der også så vi det at de flinkeste skriverne er de som på en måte klarer å bruke best et verktøy. Og det var en litt oppdagelse for oss at det var de som klarte å bruke best verktøy, ikke nødvendigvis de som hadde mest bruk for verktøyet, men det var de flinkeste elevene, for de hadde bevisst forhold til tilbakemeldingene og kunne se hva tilbakemelding så god, hva tilbakemelding så dårlig. Mens de som ikke var nødvendigvis så flinke, de tok alt og måtte leverte kanskje inn et produkt som var helt skrevet av en språkmodell, mens de flinkeste de hadde på en måte mye av sin egen tekst, bare at de hadde forbedret de tingene de så var dårlige.